Nå skal vi vise deg hvordan du kan bygge ditt eget hydrofoniske system. Systemet vi skal bygge er av typen dypvannskultur. Det vil si at røttene står i vann, og de får luft gjennom en akvariepumpe. Det du trenger er saks, hullbår og syl, en boks, nettpotter 2 inch, rockwool-plugger, luftsteiner, tilbakeslagsventiler hvis du ikke henger pumpen over kassen, luftslange 4 mm, luftpumpe eller en akvariepumpe og en drill. Plasser ut nettpottene i passe avstand til det du skal dyrke. Marker rundt pottene med en tusj. Stikk eller bor hull i midten av sirklene. Det er ikke så nøye om det ikke er på millimeter. Fest hullboret til drillen. Og bor hull i lokket. Sjekk at nettpottene passer fint i hullet. Fjern plastrestene både på lokket og ned i kassen. Merk der du skal bore hull til luftslangene. Hullene bør være i hjørnet nærmest der du skal plassere akvariepumpa. Bruk et 6 mm bor til å bore hull. Klipp slangen så lang at den rekker ned i kassen og helt frem til der du har tenkt å henge luftpumpen. Tre slangene gjennom hullene i lokket. Tre luftsteinene på slangen. Plasser luftsteinen i kassen slik at lufta blir mest mulig fordelt i hele kassen. Dette kan du også justere etter at du har fylt opp i vann. Koble til akvariepumpa. Sett kassen på plass.
I dette tilfellet henges lysene fast I et armeringsnett som kan kjøpes på en hvilken som helst piggebutikk. Armeringsnettet festet I taket med justerbare opphengskroker. Juster høyden. Avstanden avhenger av hvor sterke lys du har. Men vanligvis bør lysene henge ca. 20-30 cm under plantene. Heng plantelys over kassen. Lysene fester du I armeringsnettet med S-kroker. På den måten kan lysene enkelt justeres både opp og ned og til siden. Heng opp akvariepumpen. Denne henges også opp med S-kroker. Pumpen bør henges høyere enn vannstanden I kassen. Dette hindrer at vann renner inn I pumpen når pumpen skrus av. Eventuelt så kan tilbakeslagsventiler benyttes. Pumpen bør uansett henges opp for å redusere støy. Sett på plass nettpottene. Da det ferdig med å bygge systemet ditt, og du kan nå fylle I vann og næring og sette på plass spirene dine. Vi har laget en egen video om såing og forkultivering. Nå har du fortjent en pause og litt snacks.